Kristina. Ja, takk, takk. Det var umulig for at jeg skal her. Hva har vi her? Vi har fått live-menyen fra Rockefeller. Sånn, se her. Yes. Se han flotte. Ja, se han flotte. Oi. Og denne platen, den kommer da ut... I dag? I dag. Fredag 24. august. Det var en god dag på jobb, det må jeg si. Denne er da tatt opp på Rockefeller, naturligvis, men mikset av Tollak. Her inne. I studio vårt. Og den kommer vi til å ta med oss på turen. Yep. For de som har lyst til å høre det. Vi skal jo på turneringen til høst, vi kommer tilbake til det. Tusen takk.